Hei mine beste venner, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Hei. Nei. Og jeg gruer meg til denne videoen. Vet du hvorfor jeg gruer meg til denne videoen? Jo, det skal jeg fortelle deg. Men først, må ha litt saft. Ding, ding, ding. Saft er det. Oi, hva er det som gjorde at det å drikke saft var enda bedre nå? Det var fordi jeg sitter her i ding, ding, ding. Saftig genser. Har du lyst til å få deg ding, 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 saftig genser? Så trykk på linken i beskrivelsen med en gang og får deg den i dag. Det er min merch. Den beste merchen jeg noen gang har laget. Ingen slår klassikerne. Det er også spooky season da. Så du har spooky merchen mitt. Du har Arendal merchen mitt. Damn! Hva slags merch vil du se? Kommenter i kommentarfeltet. Og trykk like på denne videoen her. Men nå skal vi cringe. TikTok try not to cringe challenge. Part 2. Lik videoen hvis du vil se part 1. If I only could, oh I'd make a deal with God. And I'd get on the swamp or places. Be running up that road. You better not up that hill. Oh. You better not that building. Åh, den er ikke ferdig enda. Say if I only could. En hund for å avslutte. Å fy faen, det her er en familie. Hvilken familie gjør det her og legger ut på nettet? Ok, la oss prøve å gjenskape han. And if I only could make a deal with God and get him to swap up places. Been running up that road. Been running up that hill. Been running up that building. And if I only could. Oh my fucking God. Oh, helvete. Ok, vi klarte å ikke cringe der. Nå skal jeg prøve mitt beste å ikke. Seriously, shut the fuck up and stop accusing me of cheating. I'm not fucking cheating on my fucking man. Hey! So seriously, knock it off! Se på den alfan der. See? I'm gonna cry. Det er couple goals. Det er couple goals. Det der var ikke cringe. Det er det tøffeste jeg har sett i mitt liv. No! The reality of being a gamer girl. Bra moment. GG boys. We'll get him next time. Huh? Did you just say I have a beautiful voice? Åh, det der blikket der. Åh. I literally sound like a tomboy. Det der er sånn jeg ser for meg Miss Wash sitter når hun gamer. I don't have a boyfriend. I'm too much of a dork. Okay, I'll do it one more. Du har kontrolleren feil vei. Time. Åh, jeg rødmer litt, jeg. Hey! Arigato! Oh my god, det er Eivind Hellstrøm, jo. I can make you smile. Just give me like 5 seconds. Ok, han der hadde klikket fullstendig for det blikket der. Nei, ikke bit deg i leppa! Nei, du får meg ikke til å smile. Han klarte det. Nå skal jeg få du til å smile på 5 sekunder. Ok, fra nå. Ja, du smilte. Here's 3 reasons why I wouldn't be a good waifu. Number 1, I'm shy. Number 2, I use a lot of hand gestures. And number 3, I'd probably be too busy watching anime. Hey! Er det en greie? Nå spør jeg, for jeg vet, jeg har en kompis, han heter Ivar, han elsker anime, og han beveger seg sånn. Hva er grunnen til at man gjør sånne ting når man ser anime? I got a question. Åh, jeg blir så sinnet, liksom. Ja, så dere hva jeg gjorde der? Riktig, så langt har det gått. Ding, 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 saftig. Lurer du på hva du ønsker deg til jul? Ding, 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 saftig genser, gjør deg kul.
Link i beskrivelsen. Send linken til mora eller faren din, eller noen fett og kusine, onkel, tante, venner, hva som helst. Jeg vil se en hel gjeng i de her. Hva skjer her? Jeg cringet ikke, jeg ble livredd. I bet I can make you smile. Hey! Just give me 5 seconds. Okay, okay. Watch this. Smile if you would date me. I got you, didn't I? Faen, jeg må date han. Han klarte det veldig bra. Nydelig TikTok. Men det der er ikke cringe, det er koselig. Det gjør meg glad og varm på innsida. Og et ørlite grann kort. What did I ever do to you? Enough, Anna. No, why? Why do you shut me out? Why do you shut the world out? What are you so afraid of? I said enough! Det der er dødelig seriøs også. Og det der kattemaskers. Fy faen, hun der er en villain. Og han står der, livredd, knytter knyttneven i tilfelle om å gå til angrep. Vent, hva var det hun hadde rundt halsen? Jeg tror det er nøkkel og fløyte. Det er kun lærere som går rundt med sånn. I'm Spider-Man. Nobody laughed. Åh. Vet du hva? Jeg vet hvordan personen det er. Det er en som nettopp har fått mopedlappen, sitter der med vennene sine. De har kjørt moped til byen for å se på kino. Og de bare, say it, say it, say it. Og bare, ok. Så sier han det. Oh, he's black. Og vennene sitter sånn. Og så er det ingen som ler. Fuck you, mopedkjørende jævel. Det er ikke vittig. Ikke ødelegg kinoopplevelsen for folk. Da skal man holde kjeft. Når jeg er på kino, og folk sitter på mobilen, eller snakker og tusker sammen. Pss, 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 pss. Vi hører det for faen. Hold kjeft på kino. Hvis det blir statsminister, så skal jeg få inn at vold er lov å bruke på en kino. Og der er det ingen regler. Hvis det er en baby som griner, hvem i helvete tar med seg en baby på kino? Ta tak i beinet. Nå overdrever jeg, men jeg mener det. Hæ? Ikke sløs vossa for på den måten. Oh yeah! Å fy faen. Jeg skal lage den TikTok med dama mi nå. To sekunder skal jeg hente opp. Ikke vær flau. Ikke vær flau. Så nå, så må vi ta på den. Så nå, ok. Sånn, nå er det faen meg kattehår over hele pulten. Han nyter livet, se på han da. Koser du det? Å nei, ble det litt flau, Mons. Det her er Mons til dere som ikke har møtt han før. Ok, vi ser videre. Ikke cringe, veldig kult bare. Ding, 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 Safted. Få deg Safted merch, linken er i beskrivelsen. Number 1 victory royale. Å nei, de er tilbake. 10 kills on the board right now, just wiped out tomato town. Take me to your Xbox and play Fortnite today. You can take me to Mercy Meyer, but not oh! I really want to. Chug chug with you. We could be pro Fortnite gamers. Oh, jeg må drikke saft igjen. Faen, ding ding ding, safti. Safti merch, ned i beskrivelsen. Snart jul. I have a boyfriend. Gratulerer. Don't ask me out. Ok, det er bra du sa. Jeg hadde tenkt til å spørre deg ut med en gang. Men jeg skal være respektfull mot kjæresten din.
I have a girlfriend. Oh yeah. Don't ask me out. Oh, oh no. Det der er faen meg couple goals. Det er sånn jeg drømmer om å være. Oh, don't ask us out. Okay. No, no. Yay! Oh, oh, oh. Yo. Yeah. Det fortsetter for meg. Anything you want to add? I'm good. Okay, yeah. Bye-bye for now. Hey! I bet I can make you smile. Oh. I bet I can. Duet this right away. Right now. Right now. Blind duet it right now. You ready? Ok, jeg må lage en sånn TikTok nå. Følg meg på TikTok, heter Jonnyboy der også. Må du like den TikToken jeg legger ut nå. Ok, jeg skal gjøre den så klein som overhovedet mulig. Eller? Jeg vedder på at jeg kan få deg til å smile på 5 sekunder. Ok, er du klar? Ikke lov å smile. Han er kleint! Hvorfor gjør du sånn? Are you ready? Nei, jeg er ikke klar. I'm gonna say it. Are you ready? I'm about to say it. I'm about to say it. Ada, ada. I'm about to say it. Say it. Are you ready for me to say it? Ja! Si det. Si det. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Alright, here I go. I'm gonna say it. Ja. Are you ready? Ja. All right. 3, 2, 1. Da da da. Da da. Am I King Crouch? Oh, I miss you. Of course you do. It's me. Cola. Oh my. Potato chips. Hvis han gjør sånn. Potato chips. Cola. Potato chips. Pudding. Det der kan du gi faen i. Det der orker jeg ikke. Hva gjør du med munnen min? Oh my god, jeg får hjerteinfarkt. Takk Gud for at den er over. Takk Gud. Jeg vet ikke hva jeg vil gjøre nå, men det jeg vil gjøre nå er å fortelle dere noe som er veldig kult. Husk å subscribe på Bankedu på YouTube. Linken er i beskrivelsen. Det er en kanal jeg har med mine venner. Neste video der blir at vi utforsker noen gamle bunkere fra krigen, og vi tar og gjør et rituale for å tilkalle en djevel. Noe som man aldri skal finne på å gjøre. Og vi fikk bevis i massevis. Vi var ikke sikre på at vi skulle få noe, men vi fikk bevis som... Det er ikke noe tvil på at det er hjemsøkt der, eller at vi fikk tilkalt noe. Så subscribe der for å få den med dere når den kommer ut. Men tusen takk, mine beste venner. Jeg elsker dere så mye. Følg meg også på Twitch for å streame der veldig mye. Linken er også nede i beskrivelsen. Alle linker du trenger er i beskrivelsen. Lik den videoen her. Se en annen video jeg har og kommentere at du kom fra den her. Vil dere ha med seg det her, si også ifra. Vi snakkes i neste video. Ha det bra. Ha det. Ha det.